han, du kan se han på scener over hele Oslo, egentlig. Han utrolig morsom. Klapp godt for Ahmed Mamman! Hei alle sammen. Velkommen til... Hei. Ja, det her seriøst. Skal komikere komme her og snakke piss, fortelle historier? Jeg skulle ha en historie, da. Jeg har egentlig ikke planlagt så jævlig mye. Jeg skal ha... Ok, jeg skal bare... La meg bare starte med å bare få opp stemningen litt. Er dere med på det, eller? Ok. Ok, bare forestill dere, vi på en Justin Bieber-konsert, ok? Og så vi alle Beliebers, ok? Så kommer Justin Bieber på scenen, det der vi skal være, ok? Bare gi meg en sånn her, wooo! Ok, det var bra, ok? Bedre eksempel, ok? Forestill dere, vi i 1939, i Nazi-Tyskland, ok? Så vi alle nazister, ok? Så kommer Hitler på scenen, vi skal være der, liksom... Der skal vi være. Du med meg? Ja! Ja! Bra, ingen haira. Det var bra. Vi skal starte med... Ja. Okay, for å starte med historien min, så må vi gå tilbake. Back to the 90s. What? 97. Vinteren 97. Jeg fikk første klasse. Jeg var 6 år gammel. Jeg drev og lekte ute i snøen. Og du vet hvordan, jeg vet ikke hvordan jeg lekte på den tiden. Det var en veldig rar leking. Og jeg vet ikke hvordan barn leker nå for dags, nå tar de snaps og alt mulig rart. Men jeg var kreativ, jeg gjorde andre ting. Jeg bare viftet rundt med hendene. Og mens jeg liksom lekte sånn bla bla, go go ga ga, og så så jeg liksom i hjørnet av øyet mitt, i corneren av øyet mitt, som det heter på godt norsk, så jeg en gammel mann da, som begynte å gå sånn veldig aggressivt mot meg, bare hei, gå veldig sånn nærmere og nærmere, jeg bare, hva faen er det som skjer nå? Og så bare, ja, jeg fortsetter å leke, ga ga go go, og så ser jeg en gang til, og så er han, kommer enda etter meg, bare, faen, som skjer nå, han jager meg, og så fortsetter å leke, så 2 timer senere, så er han helt inntil en gjære, sånn, for mellom jeg og han, så var det et gjære da, så han kommer helt til gjære, bare skurer rundt, og bare, så ser han meg på, og så bare, hei, så sier han, hei, du der borte, og jeg var sånn, Meg? Ja, du der. Kom bort hit. Jeg var sånn, ok. Så jeg var veldig lett å overtale på den tiden. Det var bra ikke lommemannen var i mitt område. Da var det... Jeg har jo fortalt en helt annen historie. Jeg bare, nei, da kan jeg ikke gjøre det. Det var litt for mye. Ja, hvor var jeg? Jo, han var sånn, kom hit. Så bare, ja, ok. Så går jeg bort til gamle mann da. Så får vi sånn øyekontakt begge to, og så bare stirrer vi ned på hverandre. Han bare skurer ned på meg. Jeg ser sånn, opp på han, og han bare, hei, svarting! Vi går tilbake til Afrika! Hæ? Jævla svarting! Så bare går han sakte bort. Og jeg sånn, først ble jeg sjokkert, fordi jeg skjønte ikke helt hva han snakket om. Så bare min store comeback var sånn, jeg har ikke gått bak til Afrika, jeg har skole i morgen. Dumming. Fordi på den tiden så visste jeg ikke hva rasisme var engang. Det tenkte jeg ikke på, så jeg trodde det var sånn reisetips. Jeg var sånn der, hei! Du burde gå tilbake til Afrika. Ja, sant det, kanskje det. Liksom. Ja. Det rareste var sånn at det var et par år senere når jeg faktisk skjønte hva rasisme var. Altså, det bare, ble jeg ikke sur heller, jeg ble sånn glad. Bare sånn, ja faen, sant det, jeg var rasist, ja. Og det er sånn, svarting, det er sånn veldig negativt ladet ord. Det er en farge også, så det er litt rar egentlig. Men det som er greia er sånn, for meg så er ikke svarting det verste jeg har blitt kalt. Det verste jeg har blitt kalt var pakkis, så da ble jeg sur, ass. Du kaller ikke meg pakkis, ok? Du er en pakkis. Ser ut som en skitten pakkis, da. Er det noen pakkes her i kveld, eller? Jeg har ikke lyst til å bli knivstukket, jeg bare visste... Neida. Hun likte det. Yeah, whatever. Men det var ikke det rareste sånn rasistiske øyeblikket i livet mitt. Det var i 5. klasse, så var det en gang... Læreren var syk, da.
Og det var en vikarlærer som kom da. Hun var sånn hippie-dame. Hun hadde ikke lyst til å lære noe bort noe. Hun bare lyst til å synge sanger da. Så hun bare tok på seg en gitar. Og så var det sånn der, ja, greit, barn. I dag har vi ikke noe læring på oss. Vi skal bare synge og ha det gøy. Hvilken sang skal vi synge i dag da? Og det var en barn som sa sånn, ja, hva med sånn bro-bro-brille? Så var det sånn, nei, det er utspill. Hva med, så var det andre barn som sa sånn, ja, hva med bæ-bæ, lille lam da? Og hun var sånn, nei. Så var det en eller annen jente som sa, hva med lille negergutt? Og hun læreren var sånn, ja, la oss synge den. Er du med på det, barn? Og alle barn var sånn, ja. Og jeg var sånn, nei. For det på den tiden så var det sånn, jeg følte at neger var et stygt ord, liksom. Jeg på en måte føler jeg i dag, men ikke helt det samme. På den tiden så var det sånn, det verste du kunne kalle meg var en neger. Så da var det liksom, ble jeg skikkelig lei meg. Sånn. Så begynte hun å synge den jævla sangen. Det var sånn, jeg tenkte først, nei, nå kødder hun. Nei, det er prank. Neste, du tok meg nesten. Men så begynner hun å synge sangen, og så bare sånn der, faen, så bare, ja, greit, la oss starte. Å, lille neger gutt, han kan ikke lese, lille neger gutt. Har en svær nese, lille neger gutt. Han har HIV og AIDS. Jeg kan ikke ta hele sangen, han er en ganske lang sang. Det er ikke sånn at sangen går, men det var sånn jeg forestiller meg at den går. Men i hvert fall, jeg ble veldig lei meg, og så løp jeg ut av klasserommet og var sånn helt sånn gråten, liksom. Og hun bare, ah, nei, svartingen, løp, hvorfor? Og så løp. Og så løper hun etter meg, og så finner hun meg i en hjørne, og jeg bare står her og griner, bare. Og så bare, hei, Ahmed, hvorfor gråter du? Ahmed, hvorfor gråter du? Du har en, hele kassen kalte meg neger. Nei. Åh, sant, du er neger, faen. Jeg tenkte ikke over det. Beklager, Ahmed, beklager. Og så sier han sånn, hva skal vi synge i stedet for? Og bare, kan jeg velge en sang, eller? Ja, du kan velge en sang. Kan vi synge Lille Skittende Pakkis i stedet for? Ja, vi kan synge Lille Skittende Pakkis. Så bare, yeah! Så ble jeg kjempeglad den dagen. Det var, ja, det var egentlig gøy. Det var mine beste minner fra barndommen. Det var akkurat egentlig ikke det. Men nå er det, jeg vet ikke hvor lenge jeg har stått nå, men en liten historie til da. Hvordan jeg startet med, fordi jeg startet stand-up akkurat her da, denne scenen. Og første gang jeg var her, så sto jeg utenfor den døra. Og da skulle jeg gå inn og så prøve å gjøre stand-up for første gang. Og så kom jeg til døra, og så tok jeg på dørhåndtaket. Så ble jeg så jævlig svett, nervøs. Og da tenkte jeg bare, nei, jeg kan ikke gjøre det her. Det her går ikke. Det er ikke noe for meg. Så jeg bare slapp taket, dørhåndtaket, og gikk hjem. Og jeg angret som faen den dagen. Det var sånn, jeg har aldri angret så mye i mitt liv da. Det var sånn, følte så jævlig hele den uka etterpå. Da var det neste runde, de hadde open mic en gang i måneden da. Så neste gang så sa jeg, nå går jeg, nå gjør jeg det. Nå gjør jeg det, faen. Så jeg gikk inn, kom inn døra, så var det jævlig mange svartinger som var her. Det var og så mange svartinger her, så jeg ble ukomfortabel, liksom. Det var helt sykt. Og så gikk jeg bort, det er sånn, han fyr som står der, som tar, han har en bok, så kan du skrive deg i boka, så kan du stå, gjøre hva du vil her da. Så jeg gikk bort dit, skrev meg i boka, og det var en av mine, på en måte, definitivt øyeblikk i livet mitt, liksom. Det var sånn, følte nå, og så sto jeg her da, i 4 minutter, det føltes som 30, men det var 4, og de 4 minuttene var så, da gjorde det jævlig dårlig, men det var veldig magisk, liksom. Det var sånn, ja, det er første gang i mitt liv jeg har sånn, okay, bestemt meg for å gjøre noe, så gjorde jeg det. Og jeg har aldri angret den dagen. Så takk skal du ha, det er meg. Dere har vært fantastiske. Takk for meg. Wow, hey!